Velkommen til Under huden med Bettina. I dag så er det Jenny Skavlan som er gjest. Og du har vært med i verdens kuleste reklame. Du har lagd egne klær som jeg har vært i kø for å kjøpe. Og Daniel i klassen er forelska i deg. Hvordan føles det? Daniel vet jeg ikke hvem er, men han er sikkert en fin fyr. Og jeg syns det er veldig mye fine reklamer, men jeg er veldig stolt av Bykbo-kolleksjonen min. Oh, ja. Men hvordan blir man egentlig kjendis? Du, det tror jeg faktisk er litt sånn tilfeldig, fordi det er jo ikke et, det er jo ikke et yrke. Nei. Men hvem er den kjenteste du kjenner? Jeg vet ikke. Kanskje Tone Damli? Fy fader, aubergé! Men hvordan klarer du å være så tynn? Altså, spiser du bomull og papp? Kaster du opp? Eller jojo-slanker du? Jeg prøver å trene og ha et sunt kosthold, og så er jeg kanskje litt heldig. Fy fader, det er så dårlig gjort, Jenny Skavlan. Fordi mange, mange får spiseforstyrrelser fordi du er så tynn, og mange får bulimi. Og jeg syns du skal si unnskyld til alle der hjemme, særlig til Anja Michaelsen i klassen. Skal jeg si unnskyld? Si unnskyld, Jenny Skavlan. Unnskyld. Unnskyld. Det er bra. Ok. Men jeg har hørt at du har en kjæreste. Mm. Hva heter han? Thomas. Men at han har et kallenavn. Finger. Men at Jenny Skavlan, at har du blitt fingra av fingeren? Ok, da står det bare å si vi digger deg, Jenny Skavlan. Ha det bra!